Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan finne ut vinkelen mellom to vektorer. La oss tegne et lite koordinatsystem med en y-akse og en x-akse. I dette koordinatsystemet så har vi to vektorer. Vi har en a-vektor, og denne a-vektoren har vektorkoordinatene x1 og y1, slik. Og så har vi en b-vektor, slik. Her er det litt viktig at disse starter i samme punkt. Husk at vi kan flytte rundt på vektorer, så lenge vi ikke forandrer på lengde eller retning. Og b-vektor har vektorkoordinatene x2 og y2, slik. Det vi er ute etter nå er å finne vinkelen mellom disse to vektorene. Og den vinkelen den vil alltid være mellom 0 og 180 grader, altså den minste vinkelen som vil være mellom disse to vektorene. Og for å få til det så må vi se på skalarproduktet, eller prikkproduktet mellom disse to vektorene. Og det husker vi kanskje er lengden av a-vektor ganget lengden av b-vektor, ganget med kosinus til vinkelen mellom de. Og det er her nøkkelen ligger, fordi at det her har et uttrykk som inneholder kosinus til vinkelen, og da kan vi finne vinkelen. Så dette kan vi snu. Og hvis vi snur, så deler vi på lengden av a-vektor ganget lengden av b-vektor. Da får vi at a-vektor prikket med b-vektor delt på lengden av a-vektor ganget lengden av b-vektor, slik. Og her ser man jo at her har vi jo a-vektor prikket med b-vektor, og det er det samme som vi har her. Og det som er viktig nå er at vi erstatter dette med vektor på koordinatform, og skalarproduktet av to vektorer på koordinatform, det kan skrives som x1 ganget med x2 pluss y1 ganget med y2, slik, hvor da x1 og y1 og x2 og y2 er vektorkoordinatene til hver av vektorene. Og lengden av a-vektor, hvis vi gjør det på koordinatform, så husker vi jo at det er jo rota av x1 i a-en pluss y1 i a-en, slik. Nå skal det ganges med lengden av b-vektor, og den vil jo da være x2 i a-en pluss y2 i a-en. På denne måten her sånn. Så da har vi et uttrykk for vinkelen mellom to vektorer.